Dette kan bli spennende å padle kano alene. Men det skulle ikke blåse så mye. Nå holder matta på å rulle vekk fra meg i vinden. Dette var faktisk veldig mye. Veldig, veldig mye. Nå er jeg spent på hvordan det kommer til å gå. Men det er jo bra å ha med kajakåra i tillegg til kano, kombiåra. Så, ja. Det blir sånn som det blir, men akkurat så mye vind som dette var det jo ikke meldt. Det var meldt sånn 3-4 meter per sekund. Dette må jo være 7-8 minst. Da er alt montert og oppi. Det blåser fremdeles veldig mye, og vinden kommer akkurat den veien jeg skal. Først skal jeg bort der, da. Men senere da, skal jeg bort den veien der. Så det ser ut som jeg får motvind. Klar for tur. To dager. Første fadese, kan du vel kalle det. Etter ett sekund så har jeg oppdaget at kajakåra, den dripper. Ja, det viser jeg. Kajakåra dripper. Men det jeg ikke tenkte på var at akkurat denne kajakåra hadde ikke dripp lenger. Etter ett sekund så var jeg søkkblødd. Og da var det bare å koble på kajaken og koble på kanoen. Og gjøre om kajakåra til kanoen vår. Svær stein midt i innløpet. Gigantisk stein, veldig grunt. Grunt. Veldig grunt. Så nå kommer jeg til midten i hvert fall. Nå er det bra. Det var merkbar. Her har du hatt en kajakåre. Mot strøm og mot vind. Det er mange små holmer her på vei går. Så jeg klarer å vise noen av dem. Og selv om kartet for så vidt viser dem, så føler jeg ikke helt at kartet viser det riktig. For det er ikke bare det at det er mange små holmer, men de henger nesten sammen også. Men hele veien så er det siv og grunner og nesten noen sammenhengende øyer, for på kartet så er det mange små. På vei bort her, da jeg gikk langs veien, så kjente jeg den der gode lukten av helt tørr furuskog. Men det er noe som jeg ikke kjenner så ofte i Stavanger. Det vil si, jeg kan ikke huske når jeg kjente det sist, men jeg kjenner det veldig godt når jeg er på Sørlandet. Vanlig problem når du er i kano i vind er jo det at
vinden tar tag i baugen på kanoen og prøver å dra den rundt. Men akkurat sånn som nå, så prøver vinden å ta tag i akterenden på kanoen og dra den rundt. Men det må padle hardt for å holde kanoen riktig mot vinden på grunn av akterenden. Det er jo litt uvant. Slider jeg enda med å finne god sittestilling, for jeg merker at det setet her, det må justeres veldig opp foran. For jeg sklir av på den glatte turbuksa. Det er sånne ting som jeg ikke har tenkt på å finne ut av. Nå er det bare helt vilt med vind her. Eller? Ah, ja, helt vilt er helt vilt, jeg tenker, men det er i hvert fall mye. Og så akkurat nå så kommer han midt imot, av en eller annen grunn. Hvor fort går det nå egentlig? Det er sånn en halv kilometer i timen. Et veldig grunt vann ved går. Av og til dypt nok til fiske, men veldig ofte er det noe sånn gjørmebunn og siv. Jeg tror vannstanden er lav nå. Det ser sånn ut på siden her at vannstanden er veldig lav. Det ser ut som at det kanskje er en halv meter mindre vann enn vanlig. Skal vi se om det går an å vise det her inne. Det ser ut som at det er masse gjørmebunn der borte, at vanligvis ville vannet stått nesten opp til der som lyngen er. Det er veldig mange plasser som på kartet jeg skulle vært i stand til å padle forbi. Det kan jeg ikke padle forbi. Nei, så der var vi jo i vinden igjen. I følge kartet skal det være helt åpent foran meg med bare to små holmer. Men jeg ser bare tett. Men det er nok et fiskeperspektiv på ting. Mens kartet er fugleperspektivet. Nå blåser jo vinden med helt siden, ikke sant? Ok. Jeg må ta og padle litt. Nå er jeg kommet til Nordfjorden. Det blåser fremdeles ganske mye. Jeg må bare si det meteorologisk, at jeg er ikke noe god til å melde vind. Har jeg sagt det før? Jeg kan ikke huske det. Men i hvert fall så må jeg si det nå, at jeg er ikke noe god til å melde vind. For her er det kontinuerlig 6-7 meter per sekund. Treene bøyer seg jo i vinden. Og dere meldte liksom 7-8 i kastene. Her er det jo kontinuerlig i kast. Så ikke noe bra å være meldt meteorologisk. På vind. Men resten er fint. Det er kjempesol, og det er varmt og godt, og ikke noe problem. Det er bare den vinden. Jeg tror jo ikke at jeg kommer til å klare å padle bort til der jeg tenkte å padle da. Det er så en fin øy bak der som jeg så vidt godt kunne ha hengt opp hengekøyer på. Det er litt kaldt her med hytter og sånt, men så er det øy til øy her på fremsiden. Ulempen med den er at den ligger midt i vinden. Og her kommer jo vinden rett ned fjorden. Skummet bryder på enorme bølger utpå der, på grunn av disse 3 meter per sekund vind. Så det spørs om det er så lurt å velge seg en øy som ligger midt i vinden da. Der det kanskje blir med den øya som jeg så bak der. Og, ups, nei. Jeg skal ikke ned her i dag. Det er helt sikkert. Det er helt sikkert. Denne øya som er rett på siden av meg nå. Denne øya der. Den ligger midt i vinden. Så her står alt. Sidelengs. Det jeg heller burde gjøre, det var å padle tilbake til denne øya og padle forbi seg. For denne øya så relativt fin ut. Han gjorde det.
Han ser jo veldig fin ut nå. Nå med, ser den vinden her, så ser han jo veldig fin ut. For her inne var det tross alt litt rolig i forhold til her ute. Jeg tror han gjør det. Jeg tror jeg må gå tilbake igjen til den. Ja, jeg fant det her borte. Her er det kanskje mulig å komme seg helt inntil. Vi går og ser her. Ja, så her tenker jeg at det normalt ville vært blaut. Nede i dette her. Her er det jo bare gjørmebunn og siv. Så her skulle det nok vært vann til vannet. Der. Ja, det er jo ganske fint og stille inne i skogen her. Men, og her er en veldig fin plass å ha et bål. Her er det bare stein, rett ut i hjørnet. Og da blåser det fra landsvind. Sånn at om det skulle fyge noe, så går det rett på sjøen. Så jeg tror sånn får det bli. Og så får jeg se hvordan jeg henger opp hengekøya. Ja, det var veldig mye vind nå. Jeg kunne sikkert funnet noe som var enda mer i le også. Det er denne øya på andre siden der. Ja, hva tror du? Er det her en bedre øy? Det virker akkurat like på blåst, for så vidt. Her tok vinden ikke, i hvert fall. Så nå... Jeg beveger meg sidelengs, men nesen på kanonen peker den veien. Den veien beveger jeg meg, mot øya. Det skal bli gøy å komme tilbake igjen til min øy. Nå er det bare blåst av gårde. Ja, her var det stein på ledsiden til å ha bål. Det er et dødt tre. Ja, ganske dødt. Men det er ikke noe mer le her enn det er på mye øy. Det er akkurat likt. Så ok. I og med at jeg allerede har sagene mine der borte, så vinner den. Ok, så dette er nok den mest vindstille plassen jeg finner på øya. For det er ikke mye vindstille. Jeg må ta oss og rydde litt greiner på det treet her. Det er mange sånne små, spisse, avknekte greiner som jeg må ta vekk. Så ikke de tuller med på tenninga. Men ellers tror jeg det er her jeg kan få det til. Og så får jeg bare håpe at vinden løyer, for nå er det bare helt vilt her, eller? Nå er det ikke godt an å padle i det her. Liksom! Nå er klokka 3, og presenninga er oppe. Jævlig dårlig jobb med presenninga, men han er i hvert fall snart oppe. Så jeg kan begynne å henge opp hengekøya og se hvordan det passer. Men det verste av alt er at med alt det styret jeg hadde med vinden, så nå har vinden løya. Nå er det ikke noe vind igjen. Ok, det er vind igjen. Men det er ikke sånn som det var i sted, så nå er det... Nå er det sånn som meteorologisk har meldt. 3 meter per sekund. Nå er det sånn. Da er det bare hengekøya. Der. Hjelp! Alt for glatt.
Så kommer the moment of truth. Oops, very truth. Knirk, skrab, knirk, skrab. Før jeg gjør noe mer, så skal jeg finne et dødt tre. Og jeg har sett meg udødt. Det var midt inne blant noe kratt. Men... Der. Selv om det her er nede i vannkanten, tror jeg til vanlig, så er det så tørt her nå, at alt det her er knusktørt. Ok, nå er det klart. Den store veien, den lille veien, den enda mindre veien der borte, og opptenningskrattet der. Her er dagens middag. Langtidsmuren av entrekott. Som enda er kald etter å ha ligget i sekken min og brukt colaen som kjøvelementer. Potetmos med gressløk og melk. Så det er bare vann. 3 dl vann. Pluss 2,5 dl kaldt vann. Ok. Også paprika. Og agurk. Jeg har aldri grillet biff på fiskerist før. Men akkurat nå så virker det bare som noe uendelig praktisk. Sånn som det. Jeg kan ikke skjønne at ikke dette skal være en suksess. Nå! Unntatt at vi har noen fartsmonstre her ute. Så nå er det sånn som jeg skulle ønske at det var. Det beste er at jeg så fisk som var gøy i sted. Jeg skal prøve å fiske litt grann. Jeg har ikke så mye batteri igjen, for GoPro'en spiser batteri altså. Så jeg skrur av filmen nå, så hvis jeg får noe fisk, så skal jeg heller filme igjen. Ingen fisk, men nå er det bare helt nydelig. Helt vindstille. Det er veldig rolig nå. Det var akkurat en motorbåt som kjørte forbi i stad. Han la jo selvfølgelig masse bråk og sprutebølger. Men nå er det bare helt rolig igjen. Bare nå. Stille fugle kvitter. Helt rolig. Har du snøret, men jeg får ikke noen napp. Ja.
Så det sitter masse insekter på, vannet her. Så hvis fisken var sulten, så hadde de vel fått noe. Kanskje det ikke er sent nok enda. Eller kanskje er feil slug. Nå blir det fantastisk. Nå har jeg vært ute i en time og padlet. Og sola går snart ned, som jeg kan se. Det er allerede mørkt på mye øy. Han fyrer med båten på vei til dagen. Yay. Kjempestille. Det har vært så rolig. Og så akkurat når jeg kom tilbake her til, så ble det en liten trekk igjen. Så jeg er spent på hvordan vinden kommer til å gå i morgen. Det har vært masse vag. Jeg har til og med sett en fisk svømme rett foran meg. Jeg så sånn, vi kaller det kjølvannet, annen. Jeg tenkte at ryggen laver sånn bølge i vannet. Jeg så han svømte bortover. Men jeg hadde ett tag i snøret, kanskje. Ellers ingenting. Spenn på om det jeg har inni her tar fyr. Ja, det funker på ene siden i hvert fall. Alle laver jo sånne bålscener i turvideoer, men det er jo fordi at bålet som er kos. Jeg vet ikke om du kan se det på kamera nå, men det flyr et fly eller en satellitt der oppe. Og siden den ikke blinker, så antar jeg at det er en satellitt. Det ser helt likt ut som en planet. Det er en annen planet, eller det er en planet rett der borte, men den beveger seg jo ikke. Men fantastisk klar satellitt. Den bare fyger over himmelen. Det var kjempefint. Det er veldig fin sånn siste himmel nå. Ok, nå er jeg i seng. Klokka er 9. Så sent. Ja, sånn går det. Når jeg nå rangler midt på natta.
Ok. Da var det bare litt... jeg vet ikke. Sjekke internett. Før jeg går og legger meg. God natt. And it's nice and breezy in there, so call at home. I do have my tent, but I'll use that another night. God morgen. Nå er klokka 10. Og jeg tenker jeg skal stå opp. Det var dårlig nå. På grunn av det med at jeg hadde glemt at sist jeg sov i hengekøya, så måtte jeg stramme den litt i fotenden og i hodeenden. For å ikke ligge... ja, hva skal jeg si for noe? Jeg ville ikke ligge som en banan med tuppene som pekte nedover. Jeg ville heller ligge som en banan med tuppene som pekte oppover. Eller flatt. Men jeg måtte i hvert fall stramme endene for å få det til å virke. Og... det gjorde jeg ikke i går, da jeg tok han ut av stolmodus, da bare slakket jeg alt. Så til løpet av natta så fikk jeg vondt, fordi at jeg lå som en banan med tuppene ned. Klokka 8 så våknet jeg, så var det lys og sol, og så fint ut. Men nå er klokka 10, som sagt, og nå er det helt over skyet. Men det er også helt vindstille, og det er jo sykt deilig. Potetmos. Det er hans første cola. Det er nok en nydelig dag, så det er noen mørke skyer der borte da. Jeg prøver en ny ting i dag. Det var jo så ubehagelig å padle i går, fordi jeg ikke fant noen god sittestilling. Så nå prøver jeg å ha liggeunderlaget på ene siden, og så utstyr sekken på andre siden, og så håper jeg at jeg kan bruke det som støtte for beina, sånn at jeg kan lettere sette meg på en god måte. Nå vil vi se hvordan det går, om utstyr sekken blir for stort eller ikke. Der bak til det. Samme sted som i går kveld dette her. Så vager du veldig mye her borte. I starten av Nordfjorden. Blikkstille. Se på det der. Se på det der. Helt stille. Sånn liv vi har det. Jeg bygget der borte i strandkanten i går og trodde det var i Sjøbu. Men når jeg ser nærmere på den nå, så er det et flydehus. Jeg mener jeg så på kartet at det var et hus som var tegnet inn ute i vannet. Så noen har bygd og lagt ut et flydehus her. Det var litt i overkant kreativt, var det ikke det? Ja, det å bruke den utstyrsbaggen til støttepudet for beinet, det var et sjakktrekk. Nå får jeg satt meg fremover på CD, sånn som jeg ønsker. Altså, jeg får satt meg med overkroppen fremover. Og så kan jeg hvile beina på de to støttene jeg har. Sånn at ikke de går i bånd av kanonen, for det er sånn problemet. Jeg skal ikke sitte på hug. For det kommer til å ødelegge anklene mine. Jeg sitter med beina i kors. Og så har jeg føttene i midten. Og så har jeg knene ut på hver side. Og det som er at akkurat her i midten som jeg sitter nå, fordi jeg er alene, så er kanonen for brei. Til at jeg klarer å støtte knene på rekka. Derfor har jeg lagt de to liggeunderlaget og sekken langs med rekka, sånn at knene mine treffer de i stedet for. Jeg viser dere
sceneriet. Nei, det er ikke lenge til jeg er fremme der jeg skulle vært i natt. Jeg tror det er de øyene her borte. Eller kanskje litt mer til venstre, der borte. Ok, nå har jeg kommet frem til der jeg skulle i går. Det tok en time. Men det er veldig rolig, sånn at det var ikke rart at det gikk så fort i dag da. Så jeg holdt på de jevne 5 kilometer i timen. 5,5. Og det var jo det som var avstand. Ja. Så her er dette partiet mellom de to øyene, hvor jeg er helt sikker på at jeg oversvømte vanlig. Og jeg tror jeg skal være heldig hvis jeg klarer å finne en vei over her i dag. Det er sånn, en stein her og en stein der, og så et bukkesprang med foten nede i hjørnet. Ups. Ja, litt hjørnet på skoen ved det. Men ok, det gikk greit. Så jeg er over på nærmest tørrbunnen igjen. Det her også er litt... Nær kappa tre. Blåbær. Tror jeg i hvert fall. Overmodne blåbær. De var gode. Det var en liten opptur. Og her kunne du hatt et telt oppe i lyngen her. Bare brukt den som et ekstra liggeunderlag. Da går det an. Der var det andre av kappa tre. Her er det et til av kappa tre. Den her har folk skikkelig vært i gang. Ja. Denne øya. Er kanskje øya. Mye blåbær. Se her på det der. Ja, jeg har bestemt meg for å pakke sammen og dra tilbake igjen. Den vinden kom ganske plutselig som jeg så i sted. Og da jeg kom inn her så var det helt speilblankt. Men nå krukker bølgene på land. Og så merker jeg jo at det kan komme noen vindkast som er litt fæle. Så jeg vet ikke hvordan det blir resten av dagen. Men bare for å være sikker så begynner jeg på tilbake turen. Ser dere dette området som jeg padlet inn i sted? Og som var super idyllisk og rolig og flott og fint. Nå er det litt mer forblåst. Men fint likevel da. Det er det jo, så det er ikke vinden sin. Det er ikke vinden som bestemmer hvor fint det er. Men det var ganske stor forskjell.
bare en benk på denne øya jeg så i sted. Det er også noe lys. Sånn type solcelle-LED-lys som du kan sette opp i haven. Det er et eller annet. Det er skikkelig partyøy. Merkelig opplegg. Jeg passerte en grunne der borte som jeg ikke så. Plutselig var det bare kjempegrunnt. Jeg stakk kanoen vår rett ned i steinen. Jeg var ikke forberedt i det hele tatt. Og så kjente jeg bare at det skrapte under kanoen. Så. Nå har jeg i hvert fall fått en ny skrap i kanoen om ikke annet, og så lurer jeg jo feil på om det har skjedd noe mer. Det var ikke så hardt, så ikke sikkert det skjedde noe. Men i alle fall en ny skrap i kanoen. Her ser jeg at det er vagere fisk, og så var det lite vind. Kanskje jeg bare skal prøve på et kast. Det er veldig god tid. Dette var nydelig. Helt stille. Stille vann, stille hav, eller sjø. Så her stille vann og stille sjø nå. Eller så her stille vind. Det var i hvert fall fint. Jeg vet ikke om du bare ser på kamera. Eller kanskje det bare... Kanskje det bare er strømmen som tar noe med seg? Oi, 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 jeg har fisk! Åh, akkurat da jeg fikk fisk så gikk batteriet i kameraet, men da fikk jeg bytte med fisken på. Ok. Men det er i hvert fall en ørret. Se på det der da! Steiket her, her vaga det og her fikk jeg. Der kom han. Der kom han. Se på den da! Se på den, Herman! Hæ? Se på den! Superfin fisk. Men nå skal jeg hjem, så... Den tror jeg bare får gå. Den superfine ørreten. Ok. Ut i med det. Tøft. Kjempetøft. Nå må jeg ta på lokket på batteriluga igjen. Steinen der nede. Pluss mine skrabbemerker. Nå er jeg spent på hvordan det gikk med kanon. Det er, jeg vet ikke, 5 cm høydeforskjell. Det er virkelig ingenting. Eller kanskje det er null, det er bare det, alt vannet må gjennom her. Siden den andre plassen var tegrodd. Eller vannet for lavt, så kom gjennom der. Så må alt gjennom her. Men det betyr vel at jeg offisielt har forlatt Nordfjorden, for her kommer du vel neppe gjennom med båd, i og med at jeg kan kjøre meg fast. Jeg så akkurat en fugl som hadde veldig svære vinger og som tok av her. Det kan ikke ha vært en and. Hva kan det være for noe? Det var ikke en måge heller, han var ikke vid. Så...
Det må ha vært noe annet spennende nå. Jeg vet ikke om jeg er synlig på kamera nå. Jeg flyr rett foran båten. Rett foran. Jeg håper jeg er synlig mot den lyse himmelen. Jeg vet ikke hva det er for. Det er en svær fugl i hvert fall. Gjennom. Det var ikke dypt. Takk for denne. Nå er jeg inne i Sørfjorden, og så er det blitt fint vær igjen. Og så har jeg funnet meg en øy her hvor jeg tror jeg kan være litt i le. Jeg tenkte jeg skulle gå inn her og lage noe mat. Og så bare ligge og slappe av litt før jeg padler veien videre. Jeg tror ikke det er mer enn en time igjen å padle nå. Så er jeg fremme. Og klokka er bare 4. Så da har jeg i hvert fall 2 timer til gode. Det er ikke noen poeng å komme frem for tidlig heller, for det blir bare kjedelig å vente. Så jeg prøver å gå i land her. Ups, det var en sted. Ja, det var ikke feil sted å komme i land til det her. Det er noen hytter på andre siden. Men her var det helt vindstille. Og veldig fin sol. Så var det en kjempegod plass her oppe. Jeg kunne bare legge meg og hvile, spise litt grann. Og da ser jeg hvordan det blir før jeg padler videre. Det er i gang igjen. Det var ikke så veldig gøy å bare ligge der og slappe av. Jeg mener med det. Så jeg tenkte det at jeg bare padler videre og så ser jeg hvordan det blir. Nå tar jeg en rundtur rundt om de øyene som ligger her nede i Sørfjorden og ser hvordan de ser ut. Her bygger folk varder på grunnene. Det er litt sett. Har det vært lav vannstand lenge da, eller? Eller gjorde de det forrige lave vannstand, kanskje? Jeg tenkte nok at skulle jeg komme tilbake igjen her og vært alene, eller aller helst om jeg skulle komme tilbake igjen sammen med ungene. Så tenker jeg det at Sørfjorden er ganske greit alternativ, altså. Det begynner å bli en anselig mengde vann nede i bunnen av båten. Altså anselig og anselig, det er jo ikke det, men du begynner å kunne se det. Det er vel kanskje det jeg mener med anselig. Så jeg har jo kastet litt vann inn i båten i løpet av dagen med padlinga mi. Det er mer enn det jeg gjorde i går. Men alt dette kommer fra i dag. Fordi at jeg hadde båten opp ned i natt. Så det er ikke noe dog eller noe sånne ting. Så jeg er litt spent på om det var denne steinen jeg skrapte borti, eller om dette her bare overkast. For nå, ups, det gikk jeg bort på igjen. Snakker om sola. En til stein. Shit, altså. Hjelp meg. Det er helt umulig å se. Alt vannet er brunt, og sola glittrer.
Ja, det er ikke klart nok til å kunne se ned noen steder. Vannet er ikke brunt, men bunnen er brun, og alt på bunnen er brunt. Steiner er brune, alt sammen. Så jeg bare skleier rett over en til stein som lå sånn, et par centimeter under. Skjul inne på den øya der. Nesten som en utedo, men med døra åpen og ser ikke noe hyttankutt til her. Minner en sånn melkebu som står ute langs veien på litt øde gårder. Lur på det hva er det? Nå kom det akkurat sms fra Go Ahead om at toget er innstilt på grunn av tekniske problemer. Toget er innstilt. De setter opp buss fra Gjerstad til Kristiansand. Men så var det grønt igjen. Men det forklarer kanskje hvorfor det toget har vært utsolgt nå i et døgn. For jeg sjekket i går om jeg kunne ta et tidligere tog hvis det var blitt noen plasser ledige. Men det var det ikke, og i tillegg så var det toget mitt utsolgt. Så kanskje de har hatt tekniske problemer en stund da. Og så sier de frem det nå. Sing time. Tror det var til venstre. Oh yeah. Der var akte det. Det vann begge veier i hvert fall, men jeg vet ikke om det er farbart andre veien. Ja, nå kan jeg se bunnen, vet du. Her kommer raftinga. Stein i veien. Ja, det var mulig å gå andre veien også. Ikke det? Sånn. Det er ikke noe stor fisk inni her. Men hvis de gjør det, så kan jeg ikke fange dem, for dette bare driver rett og går. Men det kunne vært en sånn plass hvor man kunne stoppe, altså. Stått på Svarberget her og fisker, kanskje. Hvis de hadde lyst til det. Det var kanskje mine 10 cm med høydeforskjell på hele turen tilbakelagt nå. Nå er jeg tilbake til der jeg startet, mer eller mindre. Jeg ser trygg livbøya der borte på land. Cirka, er det ikke, 2-3, ja, 500 meter foran meg. Så den turen tok litt under en time, og det var med omveien. Så det var jo, jeg vet ikke, dobbelt fart her i går, igjen. Det var friskt. Ja, det var friskt. Der. Ja, de holdt på å bade, de. Isbading, kanskje.
En så er den opp her for å bade. Tilhengeren er ikke lett heller. Ok, it's funnel down packing time. Tyngdepunkt. Ok. Ja, det går jo. Jeg vil ikke ønske å gå sånn som dette ganske langt, men... Nei, ingenting galt med den. Når jeg har skrapt borte de tre steinene, så har de ikke funnet den. Bare fordi jeg har så god tid nå, jeg kan gjøre ting ordentlig. Og siden jeg ikke har bader, eller kanskje uansett om jeg bader ikke, så tar jeg frem håndklæden. Så børster jeg skikkelig. Og grunnen til at jeg gjorde det i dag var fordi at jeg da følte jeg hadde noen krefter å kunne legge i det. For det er svart egentlig. Og simsalabim, sånn forsvinner en alikano ned i sekken sin. Jeg har hatt en liten sånn utstyrseksplosjon her nå. Bare for å få ut alt og pakke alt riktig sammen igjen. Så det her er alt jeg hadde med meg. Og det var jo mer enn nok. Så den grå her er jo malposen min. Og jeg har jo halvparten igjen. Så, og litt av det er cola faktisk. Sånn at jeg har jo ikke i det hele tatt spist eller drukket så mye som jeg tenkte jeg kanskje skulle gjøre. Sovepose og liggende da kunne jeg ikke gjort noe med. Her ligger telt, her ligger hengekøyer og presenninger og kokekar og sånne ting, og det kunne jeg heller ikke gjort noe med. Jeg trengte ikke å ha med gassbrenneren sånn som det ble, men det visste jo ikke. Så jeg har med gassbrenner og gass. Også oppi her har jeg tøy og teknisk. Ligger oppi den, og det var vel, jeg har jo ikke egentlig hatt bruk for så mye tøy. Så mye forskjellig tøy. Jeg har ikke ramlet i vannet, så har jeg ikke tenkt skifte, men klart jeg kunne ikke lagt være å ha skift. Så sånn var det. Egentlig ganske greit. Sånn måtte det være. Da var det denne fine tingen. Bøttelokk, eller hva det er for noe. Som jeg har med, som jeg skal kaste i disse fine søppelkassene satt opp av RTA. Som jeg må anta er Risør og Tvedestrand avfall. Det var fint, så slapp jeg halve helt tilbake igjen til jernbanestasjonen. Ok. Det er klart å gå. Da triller jeg nedover veien mens den er sånn halvveis lyst, fordi at det er ikke noe lys på veien her. Så har jeg hengt opp vesten bakpå. Som sånn, vær så snill, ikke kjør på meg. Når jeg går her i tussmørket. Ja. Der står det. Tog innstilt. Alle avganger er innstilt. Absolutt alt er kansellert. Og det står at det skal komme busser, men de som står her og har ventet i halvannen time allerede sier at det kommer ingen buss. Det har ikke kommet noen buss på lang tid. I alle fall så har jeg mat og drikke, og jeg kan gå og henge i hengekøyet. Jeg har med liggende lag, så jeg kan ligge her inn og sove. Om det skulle være så galt. Så jeg klarer meg jo alltid til hele natten her, men hjelp altså. Fett opplegg. Brann på linja.
buss for tog. Kom med en taxi fra Vegårshei og... Så egentlig så er jeg foran skjema, sånn sett, for toget mitt går ikke før senere. Men nå er det buss til Kristiansand, og så kan jeg vente i Kristiansand i stedet for, fordi at det var bare kaos med alt som skjedde med taxier og busser, og ingen hadde kontroll på noen ting. De som er her sammen med har ventet siden klokka 6:30. Og nå er klokka 10:30. Og toget skulle ha gått for 4 timer siden. Og nå først er de underveis. 4 timer forsinket. Og det kunne skjedd med meg klokka 2 i natt. På Vegårshei, tror jeg glatt. Sånn at jeg er glad for å være med her. Veldig glad for. Så får vi se hvordan det går.